Ja, haken wir den weg. Was ist denn? Ja, aber doch, da ist schon gut. Jut! Schon minus 10. Ja, fan, det var så bra. Og det gjennom livet, at du dør igjen. Jeg vet, men jeg bare... Ja, ha det. Hallo. Åh, nei. Mitt, så hva? Ja, han knuste inn av ryggen. Ok, dette er tidlig en topp. Det er en ninja min. Nei. Yes. Oh, jeg så henne, men bare hjernen min, altså, det er ikke en person der. Jeg så henne, men hjernen min oppfattet ikke det der. Jeg tror at Jonathan begynner å bli trist. Men vi vant. Men, de har så jævlig kønt range. Spike down A. Message sent. Cutting the vision. Hva er det der? Nå er jeg faktisk klar å bruke flashen sitt, de skremmer meg. Det går ut av. Halli. Når han kjører, det er sånn, jeg kjører rett frem, og så er bare det fucking boat physics. Nei, du må nå ta en 180, fuck you. Da vil du ikke styre en båt. Det går ikke an å styre den båten der, med mindre du er jævlig lucky. Jeg har sånn 8 liv igjen. 8. Ah, tusen takk, Skype. Jeg bare sier det, men jeg holdt på å dø. Vi må ta en bodyblock av meg. Oh my god, hvor... Han er så dårlig! Tjusj! Sånn minst 10. Ja, jeg er så dårlig, jeg beklager. Jeg klarer ikke. Jeg har aldri sett så mange solskjøtt. Jeg vet, men jeg bare sånn... Klar. Ok, Amund, Thomas, sier for når jeg er ferdig. Oh my god! Åh, nei! Jeg synes jeg skal spille League nå. Nei, jeg ser noen videoer med det, Sjøk. Hvorfor spiller League? Din, jeg er støtt... Jeg er jævlig sur etter det jævla missionet. Jeg sikker, ha det bra. Ha det. Ha det. Åh, nei! Ja, let's go. Da stopper de. Jeg må følge at han er... Det har vært en loading-spill i 2 minutter nå. Åh, så var han i greia. There we go, let's go. Fuck, det vil ikke heve, gass. Det er så bullshit. Atrax 1 er ikke... Jo! Du stjal det killet fra meg! Jo, Amund, kan jeg gå support? Du da. Vi tok det fra sånn 200%. Nei. Bad. Jeg fikk falleskade igjen. Bad rebel. Ja, jeg fikk falleskade. Hater det. Det var to stykker fra meg. Få dere inn en jet. Amund, er det deg en kult topplane, vil du også? Jeg vil drepe meg selv. Maga. One enemy remaining. Jeg tror nei, du googler det. Attackers win.